Har du sett noe bra i det siste? Prime Video leverer spennende underholdning. Bli med på et dystopisk sci-fi-eventyr med serien Fallout, som er inkludert med Prime. Practically every person I've met up here has tried to kill me. Få med deg den forbudte tenåringsromansen Maxton Hall, også inkludert med Prime. James Beaufort embodies everything that is wrong in the world of the rich. Uansett hva du liker, Prime har det. Prime-abonnement kreves 79 kroner per måned. Det er 5 år, første gang jeg blir forlatt av mine foreldre. Vi må fortelle. Og jeg har også løpt etter denne bilen i mange år. Der fikk du tjuvlyttet til Misjonærbarna av Øystein Stene. Fortsettelsen kan du strømme når du vil, kun hos Fabel. Kom i gang på Fabel.no og prøv gratis i 4 uker. Fabel, lytt til oss. En dårlig arv. Du hører på Uvirkelig fra Svart Trost. Denne historien er skrevet av forfatter Jan-Erik Vik, som har døpt fortellingen En dårlig arv. En sen høstdag, da alle bladene hadde falt i bakken, snek jeg meg på baksiden av huset, i håp om å få et glimt gjennom vinduet. Noen ting skulle man ønske var ugjort. Dette var en av dem. Jeg var 18 år, enebarn, og bodde sammen med min far. Mor husket jeg knapt lenger, og strengt tatt hadde hun bare vært en mørk skygge i livet mitt. Hun forlot far da jeg var rundt 6 år gammel, og jeg forsto ikke så mye av det da. Noen høylytte krangler og slamring i dørene hørte jeg, men min far må ha vært god til å skjerme meg, for da jeg i ettertid fikk vite hva mor egentlig slet med, hadde jeg tenkt at far tok godt vare på meg. Vi snakket sjelden om mor, men da presten sto på døren med budskapet om hennes død, var far nødt til å fortelle sannheten. Jeg var da blitt 16 år gammel. Mor hadde allerede tidlig i deres forhold slitt med både alkohol og pillemisbruk. Far hadde hjulpet henne så godt det lot seg gjøre, men til slutt tok det hele overhånd. Hun forlot ektemann og barn, og dro inn til storbyen. Når jeg tenker tilbake på barndommen, husker jeg at far i en periode var på såkalte forretningsreiser. Det som i ettertid har vist seg å være sannheten, var at han lette etter mor, og desperat forsøkte å få henne ut av elendigheten. Jeg orker knapt nok å tenke på det livet hun levde på gata. Far skilte seg aldri fra henne, noe jeg har forstått handlet om at han aldri ville gi henne opp. Han elsket henne til det siste, og ga aldri opp håpet. Ikke før det var for sent. Ikke før presten sto på døren. Far og jeg hadde det greit sammen. Jeg gikk på skole. Han arbeidet som sveiser på den lokale fabrikken som holdt liv i bygda vår. Vi levde nok litt trangt, rent økonomisk, og når jeg tenker etter, ble dette mer fremtredende etter mors død. Vi hadde så vi klarte oss, men vi dro aldri på ferier. Jeg visste at far gjorde alt han kunne for at vi to skulle ha det bra, og det hadde vi virkelig også, selv om jeg merket en forskjell på far, etter at presten kom med det vonde budskapet. Han ble mer stille og innesluttet i tiden som fulgte. Han hadde riktignok alltid vært en rolig og avbalansert mann, men nå forsvant de gode kommentarene, spøkene og den lille hverdagshumoren som vi begge satte så pris på. Jeg tenkte den gang at jeg måtte gi ham tid, la ham fordøye at hans store kjærlighet var tatt fra ham på verst tenkelige vis, men i stedet for at ting ble bedre, ble det gradvis verre. Noen kvelder forsvant han ut av huset, uten å gi et tydelig svar på hvor han skulle. Han ble da borte en times tid, og var grå i ansiktet da han returnerte. Jeg hatet disse plutselige forsvinningsnumrene. Jeg var nå blitt 18 år, og på vei til å flytte hjemmefra. Jeg skulle begynne på skole i byen, og hadde allerede skaffet meg hybel. Årsaken til at jeg hadde utsatt å dra, handlet nettopp om fars endrede atferd. Jeg ville finne ut hva det handlet om, før jeg dro av gårde. En høstkveld bestemte jeg meg for å følge etter ham. Spionere på min egen far, som om han skulle vært en forbryter. Jeg hadde en vond følelse i magen. Likte ikke meg selv og mine handlinger. Men jeg måtte til bunns i mysteriet.
Jeg måtte se hva som gjorde far så fryktelig nedfor og ugjenkjennelig. Jeg ble overrasket da han gikk ut av det lille bygdesentrumet og i retning av Reire. Reire var et gammelt forlatt hus i utkanten av byen. Tidligere hadde det bodd en gammel enke der, men da hun døde ble huset stående og råtne på rot. Det var ingen arvinger, og huset var allerede i så dårlig stand at ingen ville ha noe med det å gjøre. Årsaken til kallenavnet var at det i en periode hadde blitt et tilholdssted for narkomane, men de siste årene hadde huset stått helt forlatt. Da far gikk i den retningen, visste jeg at det ikke var andre steder å oppsøke, og ganske riktig gikk han inn i huset. Jeg ble stående bak et tre og stirre på det forfallende bygget. Jeg kunne ikke i min villeste fantasi forstå hva han skulle dit å gjøre. Med ett hørte jeg stemmer, grumsete og uklare. Jeg snek meg rundt på baksiden av huset i håp om å få et glimt gjennom vinduet. Noen ting skulle man ønske var ugjort. Dette var en av dem. Det var to personer i rommet, og jeg kjente den ene av dem. Far. Han hadde et uttrykk i ansiktet som jeg aldri tidligere hadde sett. Musklene i kjeven viste seg som store klumper ettersom han bet tennene hardt sammen. Øynene var sorte, og ansiktet nesten uten mimikk. Den andre mannen i rommet tilhørte helt opplagt et kriminelt miljø. Han lyste av uærlige hensikter og gjorde det som kunne ligne på forretninger med min egen pappa. Far tok hånden på innsiden av arbeidsjakka og dro frem en konvolutt. Han overleverte den til kjeltringen, som i samme øyeblikk vred seg rundt som for å sjekke at ingen overvåket handlingen. Jeg kastet meg ned på bakken, krøp bakover og inn i et buskas hvor jeg kunne skjule meg. Jeg vurderte et par sekunder å storme boligen og avsløre hele opplegget, men jeg våget ikke. Visste ikke hva det kunne forårsake. I stedet gikk jeg hjemover med tanker som spant som en vindmølle i hodet mitt. I en liten bygd som dette visste jeg nesten hva mine sambygdinger hadde av pålegg i kjøleskapet, men i dette øyeblikket visste jeg knapt hvem min egen far var. Det kjentes ut som om magen min skulle vrenges. Jeg var kvalm og uvel. Det kunne like så godt stått narkotikahandel i panna på den kriminelle fyren som mottok pengene fra far. Det var liksom ingen tvil om hva som hadde foregått i Reire den kvelden. Tankespinnet fortsatte i nye retninger. Hadde far vært involvert i lignende virksomhet, også da mor levde? Slet han selv med misbruk? Og var det årsaken til at han oppførte seg så annerledes? Var det årsaken til den slunkne økonomien vår? Jeg orket ikke snakke med ham den kvelden, og var i seng før han kom hjem. Jeg sto opp om natten og pakket tingene mine. Jeg hadde dratt før han sto opp, og la igjen en lapp hvor jeg fortalte at jeg hadde flyttet. Han ringte meg sikkert 10 ganger den påfølgende dagen, men jeg besvarte ingen av anropene. På kvelden sendte jeg ham en tekstmelding om at jeg trengte litt tid alene nå som jeg hadde flyttet. Jeg visste at far ville respektere det, stillferdig som han var, men sannheten var at jeg ikke ville vite av ham mer. Jeg ville ikke ha noe å gjøre med en person som i årevis hadde holdt sin egen sønn for narr. Jeg forventet vel egentlig at han til slutt ville dukke opp på hybelen, desperat etter å få vite hvorfor kontakten vår var brutt. Men det skjedde noe før det. 2 episoder, og i rask rekkefølge. Det var sent på kvelden da jeg ble oppringt av sykehuset. En lege snakket med alvorlig stemme og informerte meg om at far var innlagt på intensiven, og han var lagt i kunstig koma. Legen forklarte meg kort at han sannsynligvis hadde blitt slått i hodet med en hard gjenstand og ellers fått kraftig juling. Panikken grep meg. Og jeg forsto straks at det hadde en sammenheng med dobbeltlivet han førte. Jeg hadde knapt fått kledd på meg yttertøyet før det dundret på døren. Forvirret, og med tankene helt andre steder, åpnet jeg opp døren. Jeg kjente straks igjen ansiktet som sto foran meg. Den kortklipte crewcutten, gullkjede rundt halsen og de voldsomme overarmene. Det var den samme kjeltringen som far hadde overlevert konvolutten til. Uten å si noe dyttet han meg inn i leiligheten. I hånden holdt han en pistol som han rettet mot pannen min. Morgan Nilsen, nå skal du høre nøye på meg. Den breikjeftede karen brølte meg inn i øret. Mitt navn er Rino Møll. Din far har nekta å betale gjelden sin, og som du kanskje vet så har det fått sine konsekvenser. Denne gjelden går i arv, og den ligger på deg nå. Hvilken gjeld? Jeg har ikke noe med min fars dritt å gjøre. Jeg hvisket svaret, i frykt for at fingeren som lå og hvilte på avtrekkeren skulle få den til å gå av.
Din fars dritt? Dette er din mors narkogjeld, som han har fått den ære av å overta da hun døde. Og gjelden øker. Du kan belage deg på at den vil forrente seg i uoverskuelig fremtid. Men jeg har ikke penger. Jeg er student. Den kraftige gorillaen smilte sleskt. Du har to valg. Enten betaler du meg 10 000 hver 14. dag, eller så selger du stoff for meg i studentmiljøet. Jeg kommer innom i morgen tidlig klokka 9, og dersom jeg ikke finner deg her da, så ender du opp som romkameraten til faren din. Og bare glem å gå til politiet, for da er faren din ferdig som en sviske. Rino Møll stakk pistolen i lommen, dyttet meg mot veggen og forlot hybelen. Jeg sank sammen på gulvet, oppløst i tårer. Adrenalinet dunket i kroppen min. Jeg var livredd og skalv ukontrollert. Jeg forsto nå hvorfor min tapre far hadde stått imot dette beistet alene, og hvordan han hadde klart å skjule for meg hvilket uføre han uforskyldt hadde havnet oppi. Jeg besøkte far på sykehuset, og merket at samvittigheten for å ha reist fra ham gnagde i kroppen. Han var forslått og ugjenkjennelig, men legen ga ham gode prognoser. Planen deres var å vekke ham opp dagen etter, og de ville da vite mer om tilstanden. Etter et raskt avhør av politiet, og jeg bedyret at jeg ikke kjente til at far hadde noen fiender, ble jeg sittende ved siden av sengen til far utover natten. Jeg strøk hånden hans, og var stolt over å ha en pappa som offret så mye for meg. Samtidig kjente jeg på en enorm frykt for denne Rino Møll. Hvordan skulle jeg unnslippe dette? Det var mindre enn et døgn til han skulle komme tilbake til hybelen min, og hva hadde vel jeg å stille opp med mot en hardbarket kriminell? Jo mer jeg tenkte på det, jo tydeligere ble det at jeg nå var på vei inn i det samme mørke hullet som både mor og far hadde vært fanget i. Dette var en arv jeg overhodet ikke ønsket. Jeg forlot far på morgenen. Skjelvende gikk jeg hjemover og følte at livet mitt raste sammen som et korthus. Jeg hadde ikke sovet ett sekund. Og det første jeg gjorde da jeg var tilbake på hybelen, var å lage meg en kanne med kaffe for å få hodet i gang. Jeg hadde overhodet ingen plan for hvordan jeg skulle komme meg ut av dette, men visste at jeg var tvunget til å møte fyren for at far ikke skulle få gjennomgå. Presis klokken 9 hamret det på døren. Som en levende død slapp jeg ham inn på hybelen. Han hadde på seg en tykk boblejakke og sort skyggelue. Pistolen hadde han byttet ut med en termokopp med kaffe, som han stadig drakk små slurker av. «Jeg har ingen penger», sa jeg med pipete stemme. Smilet han satte opp avslørte en knekt fortann. «Jeg regnet med det. Og da er løsningen enkel.» Han dro frem en pose fra innerlommen. Jeg skimtet et hvitt pulver på innsiden. «Inni her har du 20 småposer. Selg dem enkeltvis. 2000 kroner for hver.» Skjelvende tok jeg imot varene. «Jeg kommer tilbake om 2 uker og henter penger. Blir du tatt, står du alene. Nevnes mitt navn, er både du og far din ferdig.» Han reiste seg fra stolen. «Hvor er dassen?» Stemmen hans var intens og aggressiv. Jeg nikket mot toalettet uten å si noe. «Gjem posene på et sikkert sted, og fylle opp koppen min med ny kaffe mens jeg pisser.» Han rakte meg termokoppen og forsvant inn på toalettet. 3 minutter senere var han tilbake, rufset meg hardhendt i håret før han deretter forlot hybelen. Jeg ble sittende igjen og bare stirret ut i luften. Hodet mitt suste, og jeg følte meg svimmel. Det tok et par sekunder før jeg la merke til mobilen som vibrerte i lommen. Jeg fisket den frem og besvarte anropet. Det var legen som ringte. Han hadde gode nyheter. Far var våken og ved godt mot. Jeg reiste meg fra stolen og gikk bort til vinduet. Far overtok telefonen, og jeg fikk snakke med ham. Stotrende prøvde han å advare meg mot en som het Rino Møll, denne samme Rino som jeg så ryggen til langt der borte. Han var på vei inn i parken. Jeg så at han tok en lang slurk av kaffekoppen sin. Sekunder senere tok han seg til hodet. Deretter sjanglet han et par meter før han falt om og ble liggende urørlig på bakken. Jeg visste da at vi aldri mer skulle ha noe med ham å gjøre. Jeg skulle heller aldri selge stoff for fyren. De 20 dosene jeg hadde fått, hadde han nemlig nettopp selv drukket, fra sin egen termokopp, men med min nytrukne kaffe. Du har hørt en novelle skrevet av forfatter Jan Erik Vik, produsert av Svarttrost.
Historien er lest av Scott Molvær Maurstad, Hans Kristen Hyrve har stått for musikk, og det er Anne-Line Sundby som har lydlagt episoden. Hei, du, jeg lurte på, hva egenkapital for deg? Det jo den kapitalen som eiere selv spytter inn i selskapet sitt. Egenkapital, det vet jeg godt, for det de 15% som jeg må ha for å få lån til å kjøpe bolig. Nei, for meg egenkapital de ferdighetene, kunnskapen og den tryggheten som jeg har fått gjennom studiene på BI. Det jo en egenkapital jeg får bruk for hver eneste dag. Egenkapital handler ikke bare om økonomiske midler, men også verdien av det du har lært deg. På BI.no finner du kurs og programmer som tar deg videre. BI. Make it your business. Har du et enkeltpersonforetak eller en liten bedrift? Ikke det? Nei. Nei, men da holder vi det enkelt og gir oss her, fordi vi liker enkelt. Fiken. Superenkelt regnskap.